Ah, Pokémon rød og blå. Spillene der det hele startet. Spillene der en ung gutt fra en søvnig småby setter av sted for å bli verdensmester i hanekamp i et fåfengt forsøk på å imponere den emosjonelt manipulerende bestefaren sin, og der vi spiller nabogutten som får all kjærligheten barnebarnet egentlig skulle hatt. Men hvordan er musikken i spillet? Hvordan er den skrevet og hvor godt gjør den jobben sin? For på sitt beste kan spillmusikk forsterke og fremheve bestemte stemninger og ideer, og på sitt verste kan den gå i veien for det spillet prøver å gjøre og ødelegge hele sin trykke. Jeg spilte Pokémon blå, ikke rød, men de er så like at det har ikke noe å si for dette her. For ordens skyld er jeg ikke interessert i musikken i cutscenes og dialog og sånt, bare den du hører når du faktisk spiller spillet. Denne videoen inneholder også spoilere, så er du advart. Husk at alt jeg sier her til syvende og sist er subjektivt, så er du uenig eller har noe annet på hjertet, så legg gjerne igjen en kommentar. Og du vet, like gjerne videoen og abonner på kanalen i samme slengen. Og kjør! Kapittel 1. Byer. Spillet begynner i den rolige lille byen Pallet, den dagen du og nabogutten setter ut på en reise for å se hvem som kan fange og trene opp flest ville dyr. Dere skal oppdage den store verden på egen hånd, og aner ikke hva dere har i vente. Musikken i Pallet er like rolig som selve byen, og alt i alt er denne byen lett å bygge historien videre fra. I tidligere Pokémon-spill, eller rettere sagt i de tidligere videoene mine om Pokémon-spill, om Scarlet, Violet og Sword og Shield, klagde jeg over at musikken tidlig i spillene ikke fikk deg ordentlig hypet for eventyret du var i ferd med å bi deg ut på. Jeg argumenterte for at rolig musikk i starten av spillene ikke klarte å matche forventningene du som spiller forhåpentligvis har til spillet som helhet, og mente at å nedprioritere forventningene på denne måten gjorde spillene en utjeneste. Men i Pallet vil jeg si de har fått det til merkbart bedre. Et forbehold som gjelder absolutt all musikken i rød og blå, som jeg overhovedet ikke skal legge skjul på, er at 8-bitsmusikken av natur er for intens til at den noen gang kan bli skikkelig rolig, og den tillater ikke særlig mange nivåer av subtilitet. De begrensede lydtypene du har tilgang på gjør også at det finnes færre typer variasjoner man kan bruke for å skille musikkstykkene fra hverandre. Men uansett, i Pallet har de fått til den søvnige bymusikken bra, enten på grunn av eller til tross for det begrensede lydbiblioteket. Likt som det bare er noen få hus og mennesker her, slik har musikken heller ikke mye å bedrive tida si med, så den nynner noen søte små melodier som driver forbi likt bølgen i vannet og skyner på himmelen som vi bare må anta at er der. Byen Pallet har som oppgave å være et lite tettsted som senere i spillet blir en tydelig kontrast til energinivået ellers i den store verden. Ettersom du beveger deg lenger hjemmefra, blir byene gradvis større til det kulminerer i storbyene Celadon og Saffron. Og i det store og hele, dog ikke uten unntak, gjelder dette også musikken. Det er grenser på hvor mye aktivitet er mulig å presse inn i et Gameboy-spill, og løsningen deres i disse byene er å gjøre gatene bredere og husene større, og flytte folk ut i gatene. Og de bruker også musikken for å vise at byene er større. Musikken i Celadon har et aktivitetsnivå du rett og slett ikke kan vise på en Gameboy, så derfor er den skrevet for å vise alt de ikke kunne legge på skjermen. Den er svært travel, jo visst, men den er ikke stressa, og godt er det for stressende storbymusikk. Eller kanskje det hadde funket for noen, men det hadde i alle fall ikke funket for meg. Den er leken og spretten, og melodiene er blant de muntreste i hele spillet. Den er også skrevet slik musikken i Pallet er, med en A-del der melodiene beveger seg langt fra start, og en B-del der melodiene er mer tilbakeholdende, men like fullt godt utviklede, og fungerer som et svar på spørsmålet i del A. Slik får selv en travel by som Celadon en konkret kobling til en rolig by som Pallet, siden musikken er bygget opp svært likt, selv om energinivået er veldig forskjellig. De fleste andre byene i spillet har også musikk som er bygget opp mer eller mindre likt som Pallet og Celadon, men den byen som flytter seg lengst vekk fra disse prinsippene er Lavender. Musikken i Lavender er en knakende god idé som ikke lot seg realisere ordentlig med dette lydbiblioteket. Dette er byen der døde kamphaner begraves og der spøkelser herjer fritt. Musikken er uhyggelig og kald, og siden de samme begrensningene på hva man kan vise på en Gameboy gjelder her som i Celadon, så ender spillet med å lene seg litt for hardt på musikken akkurat her, og byen virker lite vennlig og gjestfri. Ideen var åpenbart å skrive uhyggelig musikk til en hjemsøkt by, og det fikk de jo til.
men lydene de hadde tilgang på gjør at du ikke kan skrive inn subtile, skumle elementer, og hele stykket ender opp med å hamre stemninga i ansiktet på deg. Det mest utrivelige med musikken er at den gir deg hodepine etter en stund, et godt dokumentert fenomen som opphav til diverse urbane legender. Hvis jeg skal oppsummere dette kapitlet, så må lærdommen være at rød og blå treffer bedre i byene når de skriver musikken for å vise størrelsen og befolkningen i den, og dårligere jo mer de fokuserer på underliggende problemer. Kapittel 2. Friluft. Det meste av handlinga i rød og blå foregår i byene, men du kommer til å ta flest skritt ut i friluft. Mange av disse områdene kalles ruter, og vanligvis lange, forholdsvis rette veier som kobler byer sammen, og der du ikke kan gå særlig langt av stien. Den musikken de fleste tenker på når de tenker på rutene i disse spillene, musikken i rute 1, den du hører nå. Den leken og munter og lett å nynne på, men selv om dette et flott stykke musikk, så den ikke en god representant for rutene. Du gjetta kanskje at dette kom, men la oss se på forskjellen mellom form og funksjon. Formen i denne musikken upåklagelig, den vanskelig å ikke like, men den gjør ikke spesielt mye for å matche omgivelsene. Ta for eksempel byene der aktivitetsnivået i musikken ofte skrevet for å matche størrelsen på byene. Her i rute 1 gjør ikke musikken noe sånt. Og ikke har den tydelige friluftstemaer, ei heller gir den deg følelsen av at du nettopp har startet et nytt og spennende eventyr. Den rett og slett et lite stykke musikk som ikke bryr seg så mye om omverdenen. Ikke misforstå, musikken i rute 1 absolutt bra, men den gjør bokstavelig talt ingenting for å matche spillet. Andre steder musikken mye mer med på det spillet ønsker å gjøre. I rute 11 for eksempel melodiene større og mindre ledende, og de rytmiske elementene i kompet tar mindre plass. Jeg vil si at dette egner seg bedre om det meningen å fremheve eller forsterke følelsen av å være på tur i det fri, spesielt fordi, igjen, man ikke kan vise dette ordentlig på en Gameboy. Selv om typen lyder naturligvis de samme som i rute 1, så blir resultatet veldig annerledes grunnet tilnærmingen. Siden melodiene ikke leder like tydelig til neste melodi eller tilbake til start, smelter musikken bedre fast i underlaget. Siden melodiene beveger seg saktere opp og ned, gir den en følelse likt vind i ansiktet eller bevegelser i gresset. Og siden rutene gjerne kan ta litt tid å forsere, passer de større bevegelsene i melodien bedre til slike store, mer eller mindre åpne områder. Ikke det at musikk som tydelig skiller seg fra områdene den satt til nødvendigvis et dårlig valg, men i et spill der du får begge deler, og der den mest tilpasset musikken også sterk og god på egenhånd, så klarer ikke typen musikk i rute 1 å nå opp til den du hører i rute 11. Apropos, i denne videoen gjør jeg som jeg pleier, altså demper jeg lyden fra spillet og legger musikken oppå. De forrige spillene jeg snakket om var Little Nightmares og Little Nightmares 2, og der var lyd og musikk så tett sammenflettet at jeg i de fleste tilfeller var nødt til å bruke lyden fra spillopptakene. I Pokémon Blå dette rett og slett umulig å gjøre i en normal gjennomspilling, fordi spesielt her ute i rutene møter du trenere og ville dyr absolutt hele jævla tida, og da avbrytes musikken. Og selv om jeg absolutt skjønner hvorfor de gjør det sånn, så det også litt synd, for noe av rutemusikken veldig fin, og den eneste måten du kan høre den uavbrutt å bli stående og tygge drøv. Så selv om rutene utmerkede områder for å trene og fange dyr, så går dette på bekostning av musikken. Og det samme gjelder om man sykler eller surfer, handlinger som har sin egen musikk, men som fungerer på samme vis. Kapittel 3. Lukkede områder. Det finnes to typer lukkede områder i Pokémon Rød og Blå. Den første bygninger som fungerer som egne baner. Disse finner du i flere forskjellige byer og kan være alt mulig som et gjensøkt tårn, mafians skjulested eller et nedlagt laboratorium. Målet i alle disse bygningsbanene å finne veien fra start til personen, gjenstanden eller dyret som oppholder seg i andre enden. I noen av disse kan du møte dyr i kamp hvert jævla steg du tar, og eller det kan være fullt av trenere. Og byggene får da samme problem som rutene i at du ikke får høre musikken lenge om gangen. Men hele loopen i musikken i disse spillene for det meste ganske kort i alle fall. Vanligvis det noe gærent som skjer i byggene, og musikken derfor skreddersydd for det enkelte bygg. Hos Sylph AS, som har blitt overtatt av mafian, hører vi et stykke som gradvis bygger seg opp til å bli mer hektisk, og dermed viser hvilken trussel disse skurkene i teorien kan utgjøre, og som bygger seg ned i både styrke og tempo, som om den prøver å oppfordre deg til å holde deg i skyggen og kikke forsiktig fram bak hvert hjørne.
Dette verken kan eller trenger du å gjøre, selvsagt, for du har alltid god utsikt på skjermen, og alt foregår på tydelig oppmerkede fliser. Men jeg setter virkelig pris på at musikken gir deg et hint om hvordan dette kunne føles på en sterkere konsol med flere muligheter, og dermed erkjenner at spillet har noen begrensninger. Musikken her perfekt skrevet for det som kanskje var ønsket deres med Sylph AS, og det kan jeg absolutt respektere. Og så har du Pokémon Herregården, som et underlig navn med tanke på at bygget et forlatt laboratorium. Eller altså, den oversvømt med ville dyr, men det det mange andre steder, både utendørs og inndørs, som Her kan du finne forskningsnotater som forteller at bygget ble brukt til å utføre eksperimenter på urkatta Mew, og at det ble ødelagt av det skapte kjempekjetta Mewtwo, som ikke var videre tilhengere av å bli forsket på. Der en og annen forsker og innbrudstyv rundt om her som undersøker bygget, men utover dette det bare deg og de ville dyra. Og igjen det bygningene som har den mest skreddersydde musikken, selv om Pokémon Herregården sin litt svakere enn i Sylph AS. Dette egentlig en kjempekort loop med litt krydder på, men krydderet har så mye å si. Maskinelle bipp og bopp-lyder danser over det frenetiske slagverket og den lille eviggående melodien, og tar så mye oppmerksomhet i musikken at når den øker eller avtar i styrke, endrer det hvordan hele musikken føles. Men der musikken hos Sylph AS hadde flust av elementer som avløste hverandre, så har du her bare ett som kommer og går, og man går fort lei av det. Den andre typen lukkede områder skoger og huler, der man skal finne veien mellom de to tilgjengelige utgangene. Nå skal det sies at dette ikke spesielt vanskelig, hvis du ser bort fra at jeg som barn ikke fant veien ut av skogen fordi døra ikke var ordentlig merket, men det tror jeg mer var et tilfelle at jeg var sløv enn at spillet var utydelig. I alle fall, disse naturlige labyrintene har ikke mange blindveier, i alle fall ikke blindveier der du ikke med letthet kan finne veien tilbake til forgreininga. Her inne, der det mørkt og masse ville dyr, musikken mer tilbakeholden. Den har ikke den samme driven som under åpen himmel, og gjerne skrevet med en viss mystikk. Og musikken i Viridian-skogen et av de beste eksemplene på variasjon fra musikkstykke til musikkstykke. Du kommer fra musikken i rute 1, som så leken at den blir ufokusert, og inn hit, der musikken gir deg en slags følelse av å være fanget, selv om dette ikke egentlig tilfelle. Musikken i disse områdene god, men det den gjør aller best å være et avbrekk fra den muntre musikken utenfor. Kapitel 4. Kamp. Hva vel et Pokémon-spill uten kamp? Men litt dette har jeg sagt før i andre videoer. Hva vel et Pokémon-spill uten kamper der du blir satt i en liten boks der ditt og motstanderens dyr bytter på å slå hverandre til én går i bakken? Altså, kampene i rød og blå, som i mange andre spill i lignende sjangre, en total endring fra hvordan du spiller når du ikke i kamp. Alt du gjør blir satt på pause, og dette gjelder også musikken. Det ikke veldig mye forskjellig kampmusikk i disse spillene, og det meste av den prøver å gjøre mye av det samme, men til gjengjeld har de veldig forskjellige signaturer. La meg forklare. Når du slåss mot ville dyr, noe som skjer støtt og stadig enten du vil eller ikke, og spesielt når du har blitt møklei av å møte dyr av anvert skritt fordi spillet tvinger deg gjennom en hule, så får du en musikk med tydelig driv, dog uten slagverk. Driven kommer først og fremst fra en synt som spiller dype, myke slag på biten og harde, lysere slag på off-biten. I tillegg hender det at kompet spiller frenetiske, kromatiske melodier som har som formål å sparke litt ekstra liv i disse kampene, som jo egentlig foregår ganske sakte siden du må gjennom en liten meny hver eneste runde. Vi kan sammenligne med musikken i kamp mot gymlederne, som det 8 av og som fungerer som målposter for hvert kapittel i spillet. Musikken her har mange av de samme elementene som den i kamp mot ville dyr, både ledemelodiene og deler av kompet oppfører seg veldig likt, men gymledernes musikk har mye mer staccato. Denne kommer i bølger og nøkker dermed godt i deg fordi du vant med den jevne flyten som ligner flyten av kampmusikken du vant med. Noen ganger disse nøkkene mildere fordi de kun foregår i kompet mens melodien trøkker på, men når komp og melodi samarbeider om disse staccatoene og musikken bruker litt tid på å bygge seg opp igjen etterpå, da våkner du fort. Jeg vil faktisk gå så langt som å si at det nettopp disse nøkkene som gjør gymledermusikken minneverdig. Resten av stykket gjør en mer enn god nok jobb, men der de virkelig ville skille denne musikken fra annen musikk i spillet, der benyttet de også anledningen til å dulte litt i deg for å ta deg off guard, noe som passer veldig godt i en bosskamp som igjen i teorien kan være en stor utfordring, med mindre du noenlunde godt forberedt.
Jeg mener gymleder Sabrina har en rev som kjent for å tråkke folk ned I grusen, men bare se hva som skjedde da jeg tok meg et par mullvarper. Men så har du et tilfelle der spillene roter til litt for seg selv, for de drar denne stakkatofiseringen litt for langt. Den siste obligatoriske kampen I spillet mot rivalen din, du vet, han som ble verdensmester som 10-åring for å glede den forsømmende bestefaren sin, men selv ikke dette godt nok. Musikken skrus opp fra annen kampmusikk, først og fremst ved å ha større, tregere og mer anspente melodier, men til gjengjeld de andre elementene kraftig nedprioritert. Meningen var jo å skrive musikk som viser at verdensmester I titelen innen rekkevidde, men at du først må beseire regjerende hanekampmester. Men som sagt dro de ideene litt vel langt. Kompomelodiene har så mye staccato I seg at de ikke alltid får ordentlig trøkk, og anspentheten og frenetikken gjør at melodien ikke lander ordentlig, eller at de ikke får etablert seg før stykket skal videre. Men ikke på en prog-måte, mer på en hups-måte. Dette blir et eksempel på dramatikk på bekostning av for mange andre elementer. Ideen deres var god. De vanlige kampene har noen helt konkrete ideer de bruker godt, og jo større og viktigere en kamp jo lenger unna dette startområdet flytter de musikken. Men ideen så nok bedre ut på papiret, eller kanskje de heller burde vist litt mer tilbakeholdenhet I siste kampen. Eller kanskje det bare ikke nok varianter til at overgangen fungerer som tilsiktet. Kanskje hadde musikken I siste kampen fungert bedre dersom det var flere kampmusikkvarianter, som ga en mer glidende overgang fra ville dyr til gymledere til verdensmesteren. Outro. Så ja, det var mine tanker om musikken I Pokémon rød og blå. I det store og hele den veldig godt skrevet, men interessant nok musikken I byer og på stier bedre jo mer skreddersyd den mens den I kamp bedre jo mindre skreddersyd den rett og slett fordi de fort blir litt overambisiøse. Men hei, dette bare mine tanker. Du enig, du uenig eller har du noe annet på hjertet? Skriv gjerne en kommentar, og du vet, lik gjerne videoen og abonner på kanalen I samme slengen. Takk for at du så på, ha en heidundrende dag videre, og så nerdes vi en annen gang. På gjensyn!